Jeg elsker Jennifer Lopez sitt hår. Det alltid glamorøst, det har alltid det perfekte volumet. Men mer enn noe annet, når hun slenger på håret sitt, så beveger det seg. Det fordi at hun vet blant annet hvordan man bruker hårspray riktig. Og det høres så enkelt ut. Skal man ikke bare ta sprayflasken da, og så fyke over når man ferdig? Nei, det skal man absolutt ikke. Det som skjer da, at du får ikke noe volum. Du bevarer ikke frisyren din. Den kan kollapse, og håret blir seikt. Man kan gjerne bruke litt grann på fronten for å sette. Ofte så sprayer jeg fingrene mine, og så legger jeg håret og klemmer frem frisyren som jeg har jobbet så hardt med. Veldig ofte så er det småhår her oppe. Da gir jeg en ganske lett sprits, og så legger jeg disse små hårene ned i stedet for å stå og spraye for mye. Jeg kan også bruke bare litt på fingrene. Hårspray, det skal gi deg volum. Spray inn i håndflaten din. Klem dette sammen. Så kommer du inn og under, får sprayen å holde i bunnen. Det der du skal ha hold, slik at frisyren holder seg hele dagen. Slipp, og så kan du dandere og bruke restene for å få håret til å se mest mulig naturlig ut. Og det akkurat dette jeg vil frem til når jeg snakker om Jennifer Lopez sitt hår. Det har volum, det har hold, men mer enn noe annet så beveger det seg. Så når det kommer til hårspray, så less is more. Det hvordan du bruker produktet, det ikke mengden. Og det noe du kan tenke på neste gang du skal få din fantastiske frisyre til å holde en hel dag.